Articon byggjifelag som hevur førleikar innan alt byggjiarbeiði. Under slæårenum Eitt trygt grundarlag legger Articon stóran dent á at vera álítandi, veita eina dygdargóða tænastu og halda gjørdar avtalur. Bæði som høvusarbeidstakare ella som underveitare kan Articon stýra verkatlanum frá skitsu til veruleika. Articon hevur sera dunan í starfsfólk og hevur gott samstarv við ein breian hóp av samstarvsfelagum og underveitarum bæði í Føroyum og utanlands. Articon hevur millum anna byggt skúlar, havnir, sambýli og stovnar, vegir, tunnlar, skrivstofubygningar og mengt anna. Vi greion mannagongdun, hotlare prosjektlæslu og neivare gøskutrygging veitir Articon rødt og dygt, rattstundes og til avtalajan prus. Det som vi har lagt og nettor lukka fra byrjan å ræfesta prosjektlæslu ser høgt. Det krever at vi har det rødt og særfalsnu, vi tar rødt og førleikar, så la seg at neivar forkangar vera gjørdar, hotlare gåar fyrirreikingar vera gjørdar, og at verkatlanar vera fyltar fra byrjan til enda. Vel etna verkatlanar hava størst virri, ikke bare for okkur, men eisen for kundan. Det er ofta en stor virri på spil, og tog det øyde området at man hever en hotla verkatlanar lesla, så snar at det ikke nekkar loje skeia som sett nega versk. Dykta gå prosjektlæsle har vært et av åkra vøremersk som lukka fra byrjan. Og vi har alltid åkra rundt har visst at det er en av hovedårsakene til at vi her som vi vi det. Men til det som er sagt, så blir man omgang liver ved at menna seg og menna som starffolk til å møte noe nødbjørn. Åkra rundt er helt klart at en hotla gå prosjektlæsle gjør størst nøgtsemme og en verskatland. Begge til åkra starffolken, til åkra samstarffelagene, og ikke minst til åkra konton. Til Articon starffølelsene til tøytningarmesta tilfengt. Åkra høvesbådskaper til at starffølelsene kommer frisk og glad til og fra arbeid. At de arbeider av tryggom og fyrtjevande arbeidspost. Og for å røkka her sånn høvesbådskaper som vi har, så har det seriøst en tøytning at vi har et velskipa og vel tilrettelagt helse- og trygt og omkværsarbeid. Til Articon har vi gode muligheter for at menn okkom, begge personlige og faglige. Vi arbeider ved en nullhuksjon. Det mest at ungen skal få skeia eller værende mån som i arbeid til Articon. Og vi har en trygtarskipan som velskipa, og vi henne mye vid etter at løse at okkara trygta vidskifte innan oss. Okkara goskutrygging okkara trygt fyrir dygt. At kunden fær til som vi tar avtala. Vi tar en goskutrygging håndbok som alltid blir fyllt. Og her er så skrasett og självfest alt som vi gjør. Med andra kunde brøytingar komme i prosjektet som vi sammen vi byggjarna finna en bedre løsning til. Så men öll stingene vil være självfest og i goskutrygging håndbøkene. Hon skal tryggja at det arbeids vi har gjort, det lever opp til vantene til kundene. Sjåan det tøytninga mesta er kunden nøgde ved vørene som han fer. Men sjåkning i Articon er det en større tøytning at starffølsene vil løyke versk kunne ratta rikkin og vi stoltlega sia at dette har vi byggt. Vi blir kjent fyrir at all arbeid vel hånd og greit. At vøren vil lade en rattstundes og vi røtte dygtene. Tog fær vi i Articon alltid til verska vi slæ åren Eitt trygt grundarlag og i hoa.